Hei, jeg heter Martine, og i dag skal jeg vise dere hvordan man kan lage et superfint surdeigsbrød. Oppskriften på dette brødet det finner du i boka mi Skillebekk surdeig, og i dag skal vi fokusere på mønsterkutting. I dag skal jeg vise dere hvordan man lager mønstre som er på forsiden av denne boka. Da har jeg tatt frem et pizzasnurrebrett som jeg skal ha brød på, og så tar jeg også frem et bakpapir, og så legger jeg rett og slett brøddeigen opp ned over bakpapiret. Da bruker jeg et linhåndkle mellom hevekurven og brøddeigen. Sånn så bruker jeg en melsikt til å drysse mel over brøddeigen. Prøver jeg å fordele melet så jevnt som mulig, fordi dette kommer til å bli da bakgrunnen, den hvite bakgrunnen til mønstret som jeg skal kutte. Og så for å få et sånn symmetrisk mønster som mulig, så bruker jeg en sånn tynn sytråd for å rute opp mønstret. Da begynner jeg på midten her, så lager jeg 5 streker, sånn, og så gjør jeg det samme denne veien. Og da har jeg lagt hele deigen på et pizzasnurrebrett, for at jeg enkelt skal kunne bevege brøddeigen mens jeg kutter. Og da har jeg tatt frem et barberblad i en barberbladholder, og så bruker jeg denne til å kutte mønster. Og da er det viktig å prøve å kutte så jevnt dype kutt på hele deigen som mulig. Det som er veldig fint med en barberbladholder, er at man får liksom godt grep når man skal kutte mønstre. Dette må man prøve seg litt frem på, det er ikke sikkert at det blir helt perfekt på første forsøk, men ikke gi opp. Og grunnen til at man kutter mønster i brød er jo for å styre heveprosessen egentlig, men så kan man jo utnytte den funksjonelle årsaken til å gjøre det litt dekorativt også. I Skillebekk surdeigboka så er det også 20 forskjellige mønstre som du kan teste ut, eller som du kan bruke som inspirasjon for andre mønstre som du ønsker å kutte. Sånn, da er dette mønstret ferdig kuttet, og brødet er klart for å stekes. Så enkelt kan det gjøres. For flere oppskrifter og mer inspirasjon, sjekk ut Skillebekk surdeig.